Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til GTA 5. Vi fortsetter på story-moden. Let's go! Vi skal nå besøke... han fyren vi ødela skiltene til... fra forrige del. Lenny et eller annet. Skal vi banke den opp kanskje litt, eller et eller annet? Skulle inn en wake-up call. Jeg regner med at det blir noe trusler og... Altså, bli banket opp av en fyr i truse også, da. Det er litt spesielt. Du glemmer ikke det, for å si det sånn. Det kom en fyr på døra, og han kom i... Han badet bare på seg en truse, og ja. If it isn't my favorite real estate broker. Tony, buddy, are you in Rockford Hills yet? Almost. Good, I forgot to tell you. Avery drives a green comet. Nah, don't worry, I'll find him. And after I scare the living shit out of this guy... I get some more, bouncy, right? Oh, yeah, of course. But Tony, listen, I kind of told him that you were coming. So much for the element of surprise. I want him to know who's behind the pain that he's about to experience. Listen, I gotta go. Don't let me down, bud. Ja, jeg er her snart, ja. Var det det fancy huset der, eller regner det fucking Harry Potter huset? Nei, det var ikke det. Faen, er greia med de husene her? Second. What did you call me? Oh. Have you seen an old guy with a green comet? Lenny Avery. Lenny? I love Lenny. He got me a deal on a 9-bed Tudor Tuscan last year. I saw him showing that house just up the street on the left. Say hi from Rosalind. Oh, I will. What the fuck? Opp her til venstre, var det det han sa? Hun sa? Er det her? Ja da. Neida, han prøver å stikke av. Greit at jeg skaffet en greit kjapp bil da. Jeg mener at jeg skal... Han er veldig rask da. Men den er bra, den bilen her, men den spinner noe jævlig, ja. Go, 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 go. Åh, flott da, please! Muskelbilen er bra og raske, men faen, de spinner som faen, da. Kan hende jeg feile på det her, ass. Åh, please, flytt deg. Håper han krasjer etter hvert, sånn at jeg... Nei, da, jeg er nærme nok. Come on. Krasjer han? Neida. Åh, der er den. Skulle ha hatt en litt annen bil, ass. Shit! Nei! Treffen! De kommer ut, bilene er raske, ass. Hvis jeg begynner å skyte på henne. Åh, herregud, flytter du! Yeah! Stopp bilen! Get out, Lenny! Don't make this any worse than it already is! What do you want? Did I sell you a property in the North Chumash development? I couldn't have predicted those mudslides. No one could have. My lawyer told me I'm not liable. What? I can give you his number. I've got integrity, man. Most of the time. Nu ser vi noe melee-våpen her, da. Kniv. Kanskje jeg må ta våpen? Opp alt tre også. Jeg setter opp pistola. Hei. Stay away from Josh's business, or next time I won't be so gentle. Okay, okay, I got it. Is that supposed to intimidate me? Cause it's working! Just calm down. Nobody needs to get shot. Ah, stir you piece of shit! Stær til bilen hans, ja. Ok, da var det gjort hvertfall.
Pulverizer, jeg skulle sikkert ha slått noe greier det. Og så tok det tid, for jeg hadde jo en bil som var litt treig, for å si det sånn. Da har vi Marianne. Å nei, Marianne. Ok, jeg tror ikke Trevor har hilst på Marianne, men vi kan jo gjøre det da. Det er jo der psycho og sikkert feminist, lesbisk, treningsgjerningen. Skriker hver gang vi prater. Skriker hver eneste gang vi skal si noe, liksom. Var det Franklin som kalte hun en bitch? Han bare, oh, you're such a bitch. Så bare, fuck you! Det blir sikkert noe sånn der stamina-aktig mission også, at de skal løpe eller et eller annet sånt nå. Men jeg er spennende på å se Trevor møter i hvert fall. Hvordan det kommer til å bli. Og hvis det blir løping da, så skal Trevor løpe rundt i trusa, det ja. Vi får se hva hun har planlagt. Jeg tror vi har vunnet mot hun hver eneste gang vi har hatt et løp mot hun. Det var en sånn der, de hadde løpegreie og syklegreie som vi hadde med Michael vel, og så hadde Franklin en sånn der nesten maraton, for det var først var løping, så var det sykling. Løping, svømming, sykling. Ja, det var noe sånt nå. Så, ja. Får se hva Trevor skal gjøre. Er det jeg snarvei? Oi. Å, det var kjent. For helvete. Ja. Jeg ser ikke at det var noe kjetting-aktig greier her. Ok, da prøver vi å komme oss tilbake på veien. Den går fortsatt. Kom igjen. Nei, du klarer litt det. Kom igjen. Start! Nei. Jeg kan ikke den mer. Ok, jeg trenger en ny bil. Åh! Stakkars dame. Nei. What the fuck er det? Hvilken radiokanal er det de sitter og hører på? Det går så bra. Faen, hvor langt opp i skaven er det hun her er da? Jeg prøver å ta litt snarveier også, jeg. Kanskje bare holdt meg på veien. Ja. Blir litt off-road. Nei, så kommer det inn der også, da. Jeg mister burken først før jeg skal snakke med henne, i hvert fall. Der, ja. Ok, da er hun tilbake, ja. Det er bra. Marianne. Hva er det sikkert skjer her, da? Ja, de er på tur og tar bilder, ja. Helt oppe på toppen der, helsikke, ass. Så her, ja. Å nei, jeg skippa! Jeg skulle ikke skippe, jeg skulle løpe! Å ja, ja. Da fikk vi ikke med vår den cutscene. Det får være daven. Ja. Faen, jeg som gleder meg til å se hvordan faen, jeg vil se hvordan de snakket sammen. Helvete. Ja, ja. Jeg kan ikke knocke ut. Nei, for, slutt! Du er så rask! Slutt! Åh!
Spemmer av som faen nå. Vet ikke hvor langt de skal heller, ja, men... Spare litt på stemmen den. Spare litt. Jack me off into a cop, slap me around. We got options, baby. You need help. We both do. It's a recipe for disaster. That's why it's so perfect. Hva er det jeg tenkte at Trevor kom til å være litt sånn her? What's up, baby? You got this. Yeah. Jeg visste at det kom til å være noen sånn type greier der. Ja, men det var et kjapt oppdrag. Det er irriterende at jeg ikke fikk med den jævla cutscene, men det får bare være. Skal vi se. Har han flere oppdrag nå? Han har en sånn rampage-greie. Ja, hvorfor ikke? Hva faen var det? Ja, ja. Stemmen den til Trevor tror jeg er på, var det på 80 eller noe sånt nå? Så det er ikke så gærent. Kan nok hende jeg stjerer en bil hvis jeg ser en stå på siden her, så tar vi den i stedet for det tok tid det her å sykle. Sykle i trusa også, da. Oh! Vi tar den bilen her, vi. Fuck it. Da fikk Trevor litt trim. Var det bilen hans nå, eller? Nei. Så ut som han skulle til å begynne å slåss med. Han liksom stelte seg så skikkelig til, men... Neida. Begynner ikke akkurat en slåsskamp med en fyr som sykler rundt i truse. Ironic use of the word cunt, both offensive and at the same time curiously anodyne. Hey, what the fuck? I find your t-shirt more than a little offensive. If there's one thing I cannot stand, it's post-ironic hipsters. If you don't like it, you can go back to Canada, dude. Come on, you want a piece of me, huh? Gå tilbake til Canada. Rampage! Jeg har bare hagle, ja. Å, faen! Au, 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 au. Jeg får hjelp fra purka nå, da. Eller gjør jeg det? Du må få noe bedre våpen. Au, ok. Kom opp da.
Slutt å bare kjøre på meg! Altså med scooter da! Stopp! Nei, men for faen! Der, sånn. Moderne hipstere, var det det her var? Fikk tatt 49 stykker da. Det er ikke dårlig. Headshots og destroy vehicles, ja. Jeg hadde noen granater også, ja, men... Ja, ja. Var den anlagt? Nice, fikk jeg trofé også. Nå har jeg tydeligvis ikke gjort det tidligere. Da kan vi gjøre de om igjen, og sikkert prøve å gjøre det bedre på de. Ja, så nå poppet de opp igjen. Ok, nei, men da tenker jeg vi skal ta og bytte til en annen karakter, for nå tror jeg ikke han har noen flere oppdrag her. Bytte til Franklin, jeg vet ikke hvorfor den blinka, men det får vi se. Ja, stemmer, det var det, ja. Ok. Ja. Hva er Talon? Det må ha en bil, da. Ja. Regner med at han skal kjøre. Han bare står der, da. Ja, takk så mye. Åja, ok. Arkitekt on site! Building code, get a hard hat! Åja, det var ikke noe... tøy, vel? Ja, forhåpentligvis så stopper de meg ikke, eller... Jeg er litt usikker om jeg kjøpte sånn parachute til Franklin. Kan hende vi trenger det nå. Så slipper vi å ta heisen igjen, men vi får se. Mistenksomt ut i det hele tatt, det er bare de der to på starten som nevnte noe på meg, resten har bare ikke sett meg. Ok. Gjorde sånn, ja. Hva faen, jeg vet ikke om de sto i veggen, ja. Hei, hei. Helt normalt. På vei hjem fra jobb. Ikke noe å se her. Jeg tror jeg parkerte bilen min litt langt unna da, men vi får se hvordan vi kommer på svekk herfra. Bare kom løpet bak fra meg ned da. Funker det? Jeg tror jeg skal gå til bilen min. Kjapp oss litt før de... skjønner at et eller annet var gærent, eller før de finner
Ikke like han, Staffan. Det var ikke, men før de finner han. Sånn. Ok. Det gikk bra. Planene. Jeg gjør dem. So, all good? Sure, homie. So is this shit for real? We just gonna rob the FIB and be allowed to walk by your boys like that? Yeah, I don't fucking know. Probably not. All right, Lester, what do you got? I don't quite know yet. Give me a minute. I'm not a fucking computer. Oh. Oh. Oh, maybe I am. Here's what I think. We have two options. The new security software goes into containment mode in case of emergency, you know, earthquakes, mudslides, acts of God. So we could plant some firebombs. They go bang, the emergency call goes out, we hijack it, show up as firemen, and then we grab the containment drive. Or we could hack the system on site. We'll go in by air. Hope we don't run into too much physical resistance. Sounds relaxing. Either bombing our office ran by a division of corrupt government psychos or defeating one of the world's most complex security systems using our worthless-ass ninja skills, huh? Yeah. Eeny, meeny, miny, moe. Yeah. If you favor the firebomb containment drive option, you'll go in with that janitor's ID you picked up. It'll be at night when most of the workers are off. You mop the place and plant the bombs where we need them. Mm. Seriously. Jeg liker den. I got a mop? Yeah, yeah, you really do. They'll clock you on the cameras if you're play-acting. You also need a fire truck to show up in when the bombs go off, and a getaway car stashed in a quiet place near the bureau so you could torch the truck and then get out. The car doesn't have to be anything special. There shouldn't be any heat. Okay. Well, what about the other way, with the ninja skills? Now, you choose that route, you won't be using the janitor's gear, but we had to cover all the bases. Your FIB paymasters will have to provide you with a chopper and a pilot. Now you fly way up above the building, parachute in, and gain access through the roof here. Now you'll need to be armed to the teeth, mind you, just in case the shit goes down. Mopping or parachuting? Wow, you're making this choice really difficult. Yeah, for my clip. The Haynes has given us the leftover money from the Polito job to pull this mission. And the crew I like fire crew, though. That. I'm messy. Keep the change. So, what's it gonna be? Keep the change. Select, I like fire crew also. So you do want a mop, okay? Well, you'll need a couple of gunmen. They'll go in with you as firemen. Everything goes to plan. They won't fire a single bullet, but you will be running into a burning high-rise with them, so consider that. Okay. Hugh Welsh. I should probably take one that's bra. He's a pro. Not much else to say. Yeah. Also, and then gunmen. Å ja, ok. 7% cut. Daryl, I'm not hearing great things to be honest, but you just might be able to do this with him. Okay, that all look good to you? You are robbing the FIB here. And we have a winner. I'll make the arrangements and call you when we're ready. Alright, shit, hit me. Alright. So, I'm still looking into that union depository gig. It's real interesting. But I don't know if we can do it without you-know-who. Well, as long as he can't do it without us. Okay. Okay, da fikk vi gjort det. Getawayen skulle vært kjappere. Ja, ja.
Getaway vehicle is required for this setup. Kan det være personal vehicle? Jeg tror ikke det, faktisk. Skulle vi stashe den i nærheten av bureau? This vehicle on Michael and cannot be used. Ok, ja. Men det. Listen! Vent da. Er det mail, eller hva er det der for noe? Der, ja. Listen, Michael, I'm so glad we're back together and making a go of things. After everything we've been through, I just wouldn't give up on our family. Yes, you're awful, and clearly you're never going to change, but I guess I want to bury you when the time comes as your wife. Please stop cheating on me, please stop hanging out with those people, and please stop getting into the kind of trouble you're getting into. Go back to being the fat, depressing slob in therapy I loved. Okay, be the best you. That's what they say on listening, so do it. Oh, herregud, mye. Ja, pratet mye greier. Ok, så jeg tror vi skal ta avslutt her hvertfall, og så fortsetter vi i neste fire engine. Fake emergency call or find one to station. Ok, så vi skal gjøre litt sånn heist setup, men det kan vi ta i neste del. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder dere til å se mer GTA 5 på kanalen, så er det bare å legge en likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Noe som er på kanalen veldig mye er hvis dere abonnerer. Og på den måten kan jeg se dere i neste video. Slash, ok, vi må prate med... Ja. Daddy, I'm in trouble. What is it? Money? Drugs? Your mother? There's this guy. He's been following me around. I think he's about to do something. Yeah. Where are you? Vinewood Plaza. Okay, wait there. He's been following me in my car, so let's just drive around and you can talk to him when he shows. Oh yeah, we'll talk. Okay, ja, vi tar avslutter her. Vi snakkes i neste video, folkens.